Pysjhelten! Pysjheltene. Kutt ut! Stopp! Eller så! Å være brå og frekk er ikke så lurt. Det er på tide å være en helt. Du får sommerfuglene til å fly etter deg, Ugline. Og Gekko, bruk fargene dine. Skalki, kattegutt. Vi skal få sommerfuglene til å ønske seg tilbake til dagen ved å være snille og gi dem noe de liker å spise. Blomster? Men det har vi ikke. Ikke noe problem. Superkattefart! Ikke pek på meg med den fingeren. Dere skal gjøre som jeg ber dere om. Så ta dem! Hæ? Ok, pysjhelter. På tide å få disse sommerfuglene hjem. Forsiktig. Hallo, sommerfugler. Vil dere fly med meg? Vi drar denne veien. Se på fargene mine, sommerfugler. Kom inn. Jeg skal vise dere dem. Hva? Er det sånn dere vil ha det? Pent og forsiktig. Det stemmer, månejenta. Og nå skal jeg prøve det også. Jeg beklager at jeg var så brå, sommerfugler. Men jeg har hentet alle blomstene jeg kunne finne. Her. Vær så snill og bli med oss. Sånn, ja. Godt jobba, sommerfugler. Tusen takk. Hæ? Hva? Månemagneten min er ødelagt! Åh! Vent! Sommerfugler! Dere kan ikke dra med dem! Mel! Hvor er dere? Mel! Hva er det dere driver og somler med? Ta dem! Jeg sa ta dem! Mel spiste mel! Blir dere også med? Det hadde vært hyggelig. Ja, jeg lover å være grei mot dere. Nei, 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 nei! Nå har jeg ingen hjelpere! Det er urettferdig! Hjelp! Ikke vondt! Det var nære på. Takk, Ugline. Bare hyggelig. Beklager at jeg var så ekkel mot deg, Gekko. Jeg er også kattegutt. Vi ble visst litt revet med. Nei, dere to. Det var min feil. Beklager at jeg gjorde alt til en konkurranse. Bare fordi jeg ville vinne hele tiden. Pell deg vekk, din kjempeøredust! Månejenta gir ikke opp. En liten fugl forteller meg at vi bør slutte å konkurrere. Og vinne dette sammen. Ja! Nå, hvor var jeg? Å ja! Klar for en ny runde, Mel? Her er jeg, månejenta. Hva? Hæ? Ja! Få den tilbake! Jeg har fløyta! Spillet er slutt, månejenta. Dere pysjplagg og ånder ødelegger alt! Og kutt ut, Mel. Dere er alle vinnere, ok? Få meg vekk herfra! Jeg vinner neste gang, pysjhelter! Ser ut som månejenta fikk nok av å prøve å vinne. Akkurat som meg. Og nå har vi noen leker å levere tilbake. Den som bærer flest vinner. Hæ? Jeg tulla. Pysjhelter, rop hipp hurra! Vi redda dagen! Det gikk bra! Flott, takk. Hei, Amanda. Er du klar til å spille med oss? Ja, visst. Kom igjen, lag. Vi spiller. Oi, jeg holdt på å krasje i vårt eget hovedkvarter. Beklager. Alt dette er min feil. Hvis jeg ikke hadde vært så opptatt av å finne ut alt på én gang, kunne jeg hjulpet. Og du kan hjelpe. Men ikke glem, et stort problem kan bare løses litt etter litt. Og Romeo er et stort problem. Hæ? Dere har rett, og jeg har en idé. Det er på tide å være en helt. Det bør holde. Bitte litt til venstre, og så er jeg klar til å skjære i månen. Jeg er så spent, herre. Skru den av, Romeo. Vi gir deg én siste sjanse til å gi fra deg teleskopet. Inntrenger alarm, inntrenger alarm. Takk.
Jeg har skjønt det. Vel, er det ikke den kløktige kameleonen? Du kommer dessverre for sent. Se, nå skjærer jeg ut mitt vakre ansikt i månen. Supergekko-muskler! Ja! Hva skjer? Bare meg og supergekko-musklene mine! Jeg er en hoppende labo, en robot. Ikke snakk om at dere pysjpingler kan stoppe meg. Dere er utklassa. Du har rett. Å distrahere deg var bare den første delen av planen min. Del 2 er forsterkningen min. Dette hadde vel ikke ventet, hadde du? Samarbeider dere med månejenta? Hun vil stoppe deg like mye som vi vil. Du rører ikke månen, Romeo. Den er min! Bare glem det! Jeg tror det er tid for tredje del av planen, månejenta. Skal bli kilangrep! Stopp, en robot! Ingen slipper unna månestrålen min. Selv ikke du, robot. Bekreftes. Mulle, månejenta, Romeo og roboten har hendene fulle. Nå går vi til neste del av planen min. Supergekko-muskler! Jeg har den! Romeo er for klønete til å kjøre sin vei. Wow! Men hvordan skal vi stoppe han nå? Jeg har det! Da vi prøvde å ikke være klønete, ble vi bare enda verre og krasjet kattekjøra. Ja? Så vi er nødt til å utnytte klønetheten. Fomlefingre, virrevingle og klumpedumpe. Ja! Klønekraften! Kule kameleoner! Åh! Men Romeos lab kjører på kryss og tvers, så vi må time det nøyaktig. Her kommer den. Klar og gå! Supergekko fomlefingre! Klumpedumpe katterull! Naturfagdag, og ikke eksperimentene til en gal vitenskapsmann. Amanda, Oscar, læreren sier at vi skal flytte vulkanen vår bort dit. Jeg fikser det. Jeg er jo ikke klonifisert lenger, så dette går helt fint. Ok, kanskje jeg ikke fikser det. Motoren! Få tilbake stemme,
blir slutt på stemmestjelingen nå, Romeo. Pysjhelter, rop hipp hurra! Vi redda dagen! Det gikk bra! Velkommen til tidenes aller beste ninja-program! Dere vil ikke tro hva dere snart skal se! Programmet er slutt natt, ninja. Gi meg det sverdet. Særlig pusekatt. Så lenge jeg har det, har ikke dere pysjhelter en sjanse. Ikke prøv å trekke det sverdet, natt, ninja. Bare med Stefan kan gjøre det. Nei, hold deg rolig, kattegutt. Hei, Nina Linor. Hvorfor får ikke dere lov til å leke med sverdet? Hæ? Kanskje dere ikke er bra nok? Det er for vakkert for dem. Ikke sant, natt-ninja? Hva? Nei, det er det ikke. Det er bare at jeg er flinkere til å bruke den dere er. Nei! Stopp! Stopp! Kutt ut! Forsvinn! Nei, sverdet mitt! Slutt å filme, da! Det er jeg som er stjernen her! Pysjhelter, rop hipp hurra! Vi holdt oss rolig, det gikk bra! Håper programmet til Mester Fang er tilbake. Velkommen tilbake, alle sammen. Og en stor takk til den som leverte tilbake sverdet mitt. Ja, lurer på hvem det var. Du har det ikke helt inne ennå, men ikke bli sint. Nei. Ingen grunn til å bli sint når du roter det til. Bare slapp av. Jeg skal øve til jeg klarer det. Ha-ja! Ja! Hvis alle blir sittende fast, så er det ingen som kan komme på Gekkos bursdagsfest. Beklager, Gekko. Dette er min feil. Jeg har visst gjort en feil. Men nå har jeg en idé. Det er på tide å være en helt. Ja! Nå skal jeg blåse ut lyset mitt! Hæ? Hva er det bråket? Ikke glem pysjmann inn videre! Jeg vant! Hva er det disse pysjpappskallene driver med? Hæ? Vent, er dette en slags selskapslek? Kom igjen! I en runde til! Så jeg vant! Hva? Tusen takk, kattegutt! Kutt ut, Nina Linor! Det er ikke morsomt! Bare vent, festbremse! Autorens! Hæ? Tror du at han ville latt en kake eksplodere Gekko-mobilen uten autorens? Pysjhelter, rop hipp hurra! Vi redda dagen! Det gikk bra! Juhu! Ja! Dette er en kjempekul fest, Jens. Tusen takk! Hæ? Med Stefang-ballonger? Jeg trodde du bare likte øgleting. Nemlig! Men disse er til deg. Wow! Takk, Jens! Jeg gjemmer dem til bursdagen min. Jeg skal ha med Stefang-fest. Har jeg sagt det? Med masse Mester Fang-pynt. Og en Mester Fang-kake. Og Mester Fang-legger. Og Mester Fang-musikk. Og... Det er på tide å være en helt! Super-gekko-muskler! Jeg har han! Mel, ta tilbake månemagneten min. Kom her, Snorkosaurus. Nesten framme. Kom hit!
Kaker! Ja! Har deg! Du er min dokke nå! Nei! Han er min! Ganske dum med disse flygreiene. Jeg er så lei for det. Det er greit, kattegutt. Månebrett! Å, mitt kjære månebrett! Så fint å ha deg tilbake! Det er på tide å være en helt. Vi trenger de utrolige flykunstene dine for å stoppe ballongen og redde Gekko. Takk! Vi kan gjøre det sammen! Superkattefar! Uten livinger! Flytt deg, månejenta! Jeg må redde Gekko! Glem det! Trenger dere min hjelp? Det er sånt venner gjør.
Venn, vi passer på hverandre. Og det var det dere gjorde for meg. Ja! Så da er det det jeg skal gjøre for dere. Det er på tide å være en helt. Hva gjør du, din fjollete øgle? Gekko-mobilen min! Hvis jeg ikke kan få ninjabussen min, så tar jeg et pushelt-kjøretøy i stedet. Og maler den ninja svart og ninja blå. Kattegutt, Ugline, jeg trenger hjelp! Na-na-na-na-na! Ha! Endelig fri! Hei, Natt-Ninja! Tre pushhelter som hjelper hverandre slår alle ninja-linene dine. Pushhelter, kjør på! Superkastet bak! Du skremmer ikke meg, juglefjott! Bare vent til jeg har funnet ut av kontrollpanelet. Hvordan virker denne dumme tingen? Behold den teite bussen deres og gekkomobilen, da! Men dere slår meg ikke like lett neste gang, pushhelter! Slutt å hjelpe ham, lille ninja Lino! Superkatte fart! Tok deg! Det er urettferdig! Dere pushhelter ødelegger alltid planene mine! Kattegutt, hva driver du med? Hjelper! En helt hjelper alle! Selv Natt-Ninja! Ja vel, du har helt sikkert rett, lille Ninja Lino. Jeg burde nok si tusen takk. Kom igjen, Ninja Linoer. Da får vi vel si farvel. Hæ? Ja. Hvorfor klappet du meg? Jeg tror den vil leke. Den er veldig god på sisten. Sisten? Du tror jeg ikke kan fange deg? Men ingen er bedre sisten enn jeg er. Tok deg! Da bør Natt-Ninja og Ninja Linoene hans være opptatt en stund. Pushhelter, rop hipp hurra! Vi redda dagen, det gikk bra! Takk for at dere hjalp meg med leksene, folkens. Ikke noe problem, Mathias. Vi er alltid glad for å hjelpe. Ikke sant? Jo, klart det! Flott, for jeg trenger hjelp til noe annet også. Hva er det? Sisten! Du har den! Du har den! Jeg begynner å bli sliten av dette. Det er på tide å være en helt, og også la dere hjelpe til. Superkattefart! Å hjelpe meg å slå Romeo er mer gøy når dere er superhelter. Amanda blir til. Ugline! Jens blir til. Gekko! Pushheltene! Vi må få tak i Romeos superdatamaskin. Hvis vi stopper den, stopper robotene. Vi gjør det. Hæ? Gå og hjelp de andre robotene, Robocop! Nei! Hvem av dere er det ekte Gekko og Ugline? Jeg er den ekte Ugline. Jeg er den ekte Gekko. Det er meg. Nei, meg! Hæ? Hva nå, kattekassegutt? Du ser ikke forskjell på dem! Robotene dine har nok superkrefter, men de er ikke venner som vi er. Ugline, Gekko, ta imot! Ja! Sparke rundt kass! Snurre piruett! Hæ? Se
ser du, Romeo? Jeg vet hvem vennen min er. Klar for en oppvisning? Ja! Stopp dem! Stopp hva de gjør! Stopp dem! På tide å la de slemme kopiene dine sove igjen, Romeo. Nei! Superdatamaskinen min! Ok, supergekko muskler! Hæ? Kravlende krypdyr! Hva? Gekko! Øglegutten fikk smake på kraftfelt-fryseren min. Ingen kommer inn i månehyet mitt. Og ingen tar måneskulpturen min fra meg. For den er min! Min, min, min! Ha! Du får ikke beholde den lenge. Månejenta! Du vant! Statuen er din. Nå drar vi! Jeg visste du ville ta til vettet til slutt. Hva med Gekko? Vi befrir han. Og ta tilbake statuen din også. Du må bare løpe ned branntrappa, og så gå opp igjen på innsiden av bygget, for så kom ut den døra. Hvis du tror det funker. Kom igjen, kattegutt. Nå! Det er slutt, månejenta. Hæ? Kattegutt! Jeg tror jeg tar med øglegutten og pusekatten også til månehyet mitt. De blir flotte statuer. Så, ugline venneløs. Vil du også bli innredning i månehyet mitt? På tide å være en helt, tror jeg. Ok, da gir jeg den til deg. Ugle, månestatuen er din. Bare la Gekko og kattegutt gå. Sier du virkelig at den er min? At jeg kan få den? Ja, du kan få den. Kan du la vennene mine gå nå? Nei. Nei? Men... Hva? Har du glemt at jeg er en skurk? Og nå så skal jeg ha den siste pysjmaskestatuen min! Ugline! Uglevinjen min! Hæ? Hvorfor sliter med å overgå dette, Gekko? Ugleøyne! Der er månejenta! Fort, kattegutt! Bruk uglesvømmerens klør og ta den gylne mikrofonen! Klørene? Hvordan gjør... Der! Den der! Nå får ingen se Jaden Houston. Ikke hør på henne. Hun skulle ikke tatt den mikrofonen i det hele tatt. Nei, men jeg burde ikke fått deg til å la meg fly uglesvøveren. Og jeg burde ikke tatt imot noe av det dere ga meg. Jeg angrer på at jeg lot dere konkurrere om billetten. Vi prøvde å få deg til å velge mellom oss. Unnskyld, Ugline. Unnskyld. Jeg vil ikke gå hvis ikke du kan gå. Det er greit, dere. Det aller viktigste nå er å få tilbake denne mikrofonen. Det er på tide å være en helt. Selv om den er ødelagt, så er ikke denne mikrofonen din, månejenta. Få den tilbake! Den er nok ødelagt, men den er fortsatt gyllen og fin. Og min! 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 Ugline, når vi har tatt oss av møllene, så tar du mikrofonen fra månejenta. Her er jeg, møll! Dere kan ikke ta meg!
supergekko-kamuflasje! Ugleøyne! Fant den! Men den stinker forferdelig! Men ikke så mye som byen vil gjøre hvis Romeo knuser det dinosauregget. Ok, pyshelter. Vi må stoppe Romeo før det er for sent. Nå når vi har fått tilbake Gekkomobilen, skal vi vise Romeo hva den duger til. Bare litt mer opinering, så blir dette historiens mest stinkende egg. Nesten råttent nok. Dere kan ikke stoppe meg nå, pysjplagåner! Nå blir det stinkefest! Gekkomobil, sving og sleng! Vi har det! Ops, vi har det ikke! Uflaks for andre gang, pysjfjotter! Jeg har en idé! Gekkomobil, vannkanon! Godt jobba, Gekko! Nei! Jeg skal knuse egget! Hva? Nei! Ikke her inne! Avstinker vi det store egget.